Jo, du kan godt fortelle hvordan du møtte Henrik, og på en måte han klarte å si at det deg jeg vil ha. Og så kan du si litt om Markus-karakteren, og hvordan det å være ung, og på en måte ramle litt for gymlæreren. Personlig, eller? Ja, ta det gjerne personlig, du. Men begynn med Henrik, du. Det sikkert det mest personlige. Det det viktigste, egentlig. Jeg fikk en mail en dag. Det var vel kanskje, husker ikke, februar. Ja, et år siden. Ja. Nei, det et år siden. Ja, det det faktisk. Ja. Var det mars? Ja, over et år siden? Ja, over et år siden. Over et år siden, ja. Det nydelig å tenke på. Om å komme på audition til kortfilmen hans En dag i juli. Og det gjorde jeg. Fordi det var et fint manus. Og jeg likte ideen. Og jeg ville komme, og jeg ville få den rollen. Og jeg kom, og jeg fikk den rollen. Og så måtte vi caste en motspiller til meg, som egentlig da var hovedrollen i den filmen. Så da kom jeg en ny runde og spilte mot 4 forskjellige damer. Og snakket litt med Henrik imellom de auditionene. Da jeg testet ut forskjellige søstre til den filmen. Og så nevnte han bare, det var nesten som en bisetning, rett og slett. At forresten jeg skal lage en spillefilm til sommer, og Andrea Brandhovig og hovedrollen. Jeg vil gjerne at du skal spille motspillet. Men du må bare møte Andrea først. Jeg vet at du spiller bra nok. Men jeg vil vite at dere kan være bra sammen. Og så møttes vi på den kaféen på Vulkan. Jeg husker ikke hva den heter. Hendrix. Ja, det en som heter Hendrix. Møtte dem. Hendrix Og så sa han på slutten av det møtet at ja, men da gjør vi den filmen da. Ja, det var sånn det var. Det var sånn. Altså, jeg hadde jo sett Tarjei Skam, som sikkert mange av dere har sett, og allerede da så alle talentet der, Tarjei. Så tenkte jeg at ok, denne fyren er interessant, og så møtte jeg deg gjennom den castingprosessen. Men så var det jo det at Markus Simensen, som det heter her, da, i denne filmen her, jo en helt annen type enn Isak, som du spiller i Skam. Men så har du bevist for meg da, at du en karakterskuespiller, kan spille ulike typer. En del mennesker har jo en karakter i seg, de kan spille en rolle som de kan spille godt, en versjon av seg selv som regel. De fleste her kan spille en versjon av seg selv som regel. Mens profesjonelle skuespillere som det her da, kan spille mange ulike karakterer, og det beviste du for meg, Tarjei, og det har du bevist med denne filmen her. Når dere får sett resultatet, så skjønner du hvorfor. Det en helt annen type. Og det var sikkert gøy for deg også å gå inn i en sånn type. Nå stiller jeg spørsmål nesten, men det var flere spørsmål i Kalle sine spørsmål i forhold til Markus og hvem han er. Fordi Markus har en annen innsikt i dette, har han ikke det? For han så det jo bare kult, egentlig. Han har ikke noe tape på det. Altså, for han så kan han tenke at hvis det skulle bli en sak ut av det, så det ikke han som står med ansvaret, uansett. Og det gjør han farlig. Det gjør han farlig, ja. For Anita? Ja. Absolutt. For det noe med det når folk legger så mye trykk på det, at han lager så mye, at man får inntrykk at han har så veldig kort tid på ting, og at alt går hurra meg rundt, og at han bare lager ting så fort som mulig. Men jeg har aldri brukt så mye tid med en regissør som jeg har gjort med Henrik, og det betydde så mye. Så dette noe man burde se.